Hun er 40 år, to unger og mann, som alle hennes venner. Var uten skolegang, hadde jobbet som husmor fra morgen til kveld. I Elgveien 4 var det skikkelig stell. Nå vil hun ut i verden, få seg en jobb. Legg bort pocketbøkeren, finn frem arbeidssøkeren. Og granska side 1 og granska side 2. Var nysgjerrig nå og lest høyt det som sto. I ei pølsebu skulle de ha ei som var kreativ, impulsiv, kunnskapsrik, ekspansiv. Og snakker du tysk og engelsk og fransk, så kanskje du har en sjans. Og søkt i sør og søkt i nord, og søkt over fjell og søkt over fjord. Plutselig skjedde noe som ingen skulle tro. Kase ble innkalt på jobbintervju. Hun kom på intervju sammen med ni, og der fikk hun sjansen til å brette ut sjela si. Dessverre så vart hun bare nummer 3. Vi takker for utvist interesse fra det. I ei pølsebu skulle jeg ha ei som var kreativ, impulsiv, kunnskapsrik og ekspansiv. Og snakker du tysk og engelsk og fransk, så kanskje du har en sjans. I ei pølsebu skulle jeg ha ei som var kreativ, impulsiv, kunnskapsrik og ekspansiv. Og snakker du tysk og engelsk og fransk, så kanskje du har en sjans. Så kanskje du har en sjans. Så kanskje du har en sjans.